Kjære alle sammen, og kjære Henrik som nå nettopp hadde ordet. Vi står sammen med deg. I løpet av de fire siste årene har jeg hatt en glede av å besøke mange som produserer av naturressurser. Og det jo fantastisk å tenke på hva slags enormt potensial som ligger i dette. Og den reisen som vi har gjort i løpet av de fire siste årene i partiet, sier kanskje mange at det en nasjonal og intern reise, og jeg har vært på mange større reiser. Og ofte så ble jeg spurt av mine utenlandske justisministerkollegaer, du, hvorfor det så lite kriminalitet i Norge? Og jeg kom stadig tilbake til det samme svaret. Vi har klart å skape et samfunn med få forskjeller. Høy tillit mellom folk, og høy tillit mellom folk og de som styrer. Det mindre spenning. Og tilgangen til disse naturressursene og til verdien i samfunnet av det viktigste når vi snakker om jevn fordeling. Og det fantastiske jo også at jevn fordeling av slike naturressurser som Henrik nå snakket om, og også samfunnskapitalen, ikke bare gir denne spenningsgevinsten, men det påpekes jo også som en av hovedforklaringene til at vi har høy arbeidsproduktivitet. For Høyre og Fremskrittspartiet så jo hovedregelen at det skal selges. Der hvor vi skal satse, skal det selges. Og hvis man ikke skal selge, så skal man ha særskilt begrunnelse, står det i eierskapsmeldingen. Vi i Arbeiderpartiet ser det motsatt. Vi ser jo vekstmulighetene i fellesskapseie. Og så det som slår meg, det kan hende at det en sånn personlig iboende gjerrighet. Men mye av disse salgstankene jo også veldig dårlig butikk. Jonas og Hadia vært inne på det, og vi kan trekke litt på flirebånd av det. Fra Fremskrittspartiets forslag i november i 1975 i Stortinget. Hvor man også foreslår å selge betydelige oljerettigheter ute i Nordsjøen. Fra Fremskrittspartiet sin side, for 10 milliarder kroner, omtrentlig stod det i forslaget. De kunne jo umulig se hva slags tap vi hadde litt, hvis man hadde gjort dette. Og vi kan flire litt av det og tro at dette noe som hører forhistorien til. Det en ressurs som har kommet oss enormt til gode, og som i dag, hvis dere går inn på oljefondets sider, ser at det tikker og går opp mot 8000 milliarder sparte kroner for fremtidige generasjoner. Og det som farlig, folkens, det jo at det finnes ikke den gjennomføringskraftige sosialdemokratiske regjering som ville kunne snu et slikt salg. Solgt solgt. Høyre og Fremskrittspartiregjeringen fortsetter jo denne tankegangen. Og for andre naturressurser. De tok for kort tid siden initiativ til å selge de drivverdige delene av Statskog. Ja, hør. Det var de drivverdige delene. Så jeg møtte i debatt om det og fikk høre at nei, dere tar feil, vi skal ikke selge hele Statskog, vi skal bare selge den delen som kan drives. Det dårlig butikk. Det veldig dårlig butikk. Og de selger i dag løpende større og større deler av fellesskogen. Og her snakker vi, folkens, om en femtedel av Norge, som vi høster sammen, hvor vi kan jakte og fiske sammen. Ja, vi faktisk paradoksalt nok av de land i verden som eier minst statlig skog. Vi tror det motsatt. Et nei til salg av Statskog, det jo et ja fra oss til at Statskog må bli motoren i satsing på skog som et av de viktigste råstoffene inn i det grønne skiftet. Og på fredag så legger altså antagelig, ut fra hva dagens avisen skriver, regjeringen fram sitt forslag, og som bunnet i at man ønsker å fjerne de norske konsesjonslovene for jord og skog. Konsesjonslovene. Smak på ordet. Jeg tenker nasjonsbygging. Kamp mellom bønder og embedsverk.
og norsk modell. Og jorda og skogen skal eies lokalt av de som aktivt driver den. Og vil vi virkelig at det skal bo folk over hele landet, ja, så er vi avhengig av det lokale eierskapet. Å slippe store kapitalaktører inn på eiersiden i forhold til jord og skog, det er en resept på økonomisk sentralisering. Færre vil styre mer av økonomien. Er det 3 minutter eller 5 minutter? Vi har 5 minutter, men du har brukt 5 minutter nå. Ok. Da skal jeg avslutte. De kapitalaktørene som nå banker på døren i forhold til jord og skog, de bor ikke der graset gror. Jonas, dette er forslag som vi sammen skal legge i skuffen. Takk for meg.